So guys, it's day two and time 4 p.m. We have been indoor because we were so tired from our last night's activity. Now we're headed out and let's see where we can go. Fuck boys, fuck them. Hör nå, for jeg sier dette en gang. Sitt ned, hold kjeft, dette gang gang. Jeg ser du vil ha meg, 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 men jeg sier bare nei, nei. Jeg kan telle 1, 2, 3, 4, 5. Spiller jeg kløven, og jeg en av dem. Så jeg sa sorry, men jeg kan ikke tenke meg noe andre. Ingenting bra nok for meg. Så jeg sa sorry, men jeg kommer til å si det samme. For ingenting bra nok. Kjøre opp helt til mandag. Jeg kommer sikkert til å ta opp noen fag. For sorry, men jeg har ikke hørt om hviledag. Jeg ser du vil ha meg, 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 men jeg sier bare nei, nei. Jeg kan telle 1, 2, 3, 4, 5. Spiller jeg i kløven, og jeg en av dem. Så jeg sa sorry, men jeg kan ikke tenke meg noe andre. Ingenting bra nok for meg. Så jeg sa sorry, men jeg kommer til å si det samme. For ingenting bra nok for meg. Oh, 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 oh.
sorry.